Hvordan opplever du dagene og alt som skjer rundt utdelingen av fredsprisen? Jeg synes det er fantastisk spennende, og det er hyggelig at det er sånn liv og røre og glede rundt det. Så jeg ble inspirert og har vært nå både på TV2 og NRK, og nå hos dere. Og det gjør det jo spesielt fint for meg å få lov til å være på ungdomsradioen også. På hvilken måte var du engasjert i fredsarbeid da du var på vår alder? Jo, det skal jeg si deg. Jeg var på deres alder, så var jeg aktiv i student- og elevpolitikk. Og det tror jeg er måten man kan bidra til en retning som fremmer fred. Og så senere i livet så har jeg jo vært rundt i krisesituasjoner over hele verden, men det var fordi at jeg da ble bedt av FN å reise steder, og det ga et grunnlag, den interessen, da jeg var ung. Som ungdom så kan man ofte føle at man ikke blir hørt eller tatt hensyn til. Er voksne for dårlige til å lytte til det ungdommen har å si, som for eksempel i ungdomsorganisasjoner? Jeg tror ikke det er riktig at ikke man hører på ungdomsorganisasjoner. Jeg tror politiske partiene så tas ungdomsorganisasjonene alvorlig. Men du kan ikke vente at ting vender på en dag. Det tar, ja, jeg har opplevd to ting som jeg ikke trodde jeg skulle oppleve. Det ene var at kalde krigen tok slutt og Berlinmuren ble revet. Og det andre var at Obama ble valgt til president i USA. Ingen av delene trodde jeg at jeg skulle oppleve. Og det er langt møysommelig arbeid av millioner av mennesker over hele verden som fører til slike resultater. Synes du Barack Obama er et forbilde for ungdommen? Ja, så er det klart ja. Hvorfor? Fordi at, først og fremst fordi han har de rette holdningene, og fordi han gir håp. Det tror du noe av det viktigste en leder kan gjøre er å gi håp til folk. Vi trenger alle håp. Takk. Ja, hvordan opplever du dagene rundt Nobel og alt som skjer rundt det der? Det er alt for mye knyttet til krig og ikke til fred. På hvilken måte var du engasjert i fredsarbeid når du var på vår alder? Ja, da var jeg veldig engasjert i det i forhold til miljø og fredsarbeid. Og da var en ny økonomisk verdensordning å sikre at de fattige land skulle få bedre vilkår, og at vi i det rike Vesten måtte redusere vår levestandard. Hvilke tanker gjør du deg når en fredspris blir såpass omstritt som denne her? Nei, jeg tror ikke at det var et klokt valg å gi fredsprisen til Obama. Han må vise resultater først, før han skulle fått fredsprisen. Som ungdom kan man ofte føle at man ikke blir hørt eller blir tatt hensyn til. Tror du voksne legger for lite vekt på det ungdom sier? Ja, det er helt opplagt, men det er mange voksne som tenker akkurat som ungdom, men de er litt mer beskjedne og forsiktige med å si det så tydelig som det ungdom gjør. Tusen takk. Hvordan opplever du dagene rundt Nobel og alt som skjer rundt det her? Det er spesielt. Det er kaotisk og mye politi og helikopter, og jeg synes det er litt sånn, jeg har ikke lyst til å ha det sånn støtt i det hele tatt. Hvordan var du engasjert rundt fred og sånn når du var på vår alder? Veldig. Det var det jeg var engasjert i. Og det tror jeg er helt naturlig, fordi fred er, tror jeg, ved siden av miljøet det viktigste spørsmålet som er. Og at unger og ungdom har et mer sunt forhold til det enn voksne, det tror jeg, sånn tror jeg det har vært støtt. Så dere må stå på. Vi trenger dere. Som ungdom så kan man ofte føle seg at det ikke blir hørt ordentlig, eller voksne ikke bryr seg om deg. Tror du de voksne hører for lite på det ungdom har å si? Ja, i mange tilfeller tror jeg det. Fordi jeg tror ungdom har en mye mer verdibasert syn. Altså man ser på hvilke verdier man har, hva man mener er riktig og gærent. Og så er man villig til å gjøre det som er riktig. Og der tror jeg mange voksne har mye å lære, og ikke minst statsledere. Tusen takk. Hvordan opplever du dagene rundt Nobel når det er så omstritt som dette her?
Ja, jeg synes jo det greit, jeg, når først Nobelkomiteen har gjort en beslutning og funnet en prisvinner, så tror jeg vi skal være glad for at vi har den amerikanske presidenten på besøk. Hvordan var du opptatt med frihet når du var på vår alder? Jeg var mest opptatt av et utviklingsspørsmål. Jeg var leder for Operasjon Dagsverk. Jeg har jobbet aktivt med bistandsspørsmål. Så jeg var kanskje mest opptatt av at utvikling i verden var en forutsetning for at du skal få fred. Som ungdom kan man ofte føle at man ikke blir hørt, eller at de voksne bryr seg for lite om deg. Synes du voksne hører for lite på ungdom? Jeg er sikker på at vi alle kan være flinkere til å høre på ungdom, men jeg tror at i Norge så har ungdommen mye større plass i politikken enn i nesten alle andre land. Det er nesten ingen som har så mange unge stortingsrepresentanter som det Norge har. Det er nesten ingen som har så aktive ungdomsorganisasjoner i partiene som det Norge har. Lederen av den norske utenrikskomiteen er så vidt fylt 30. Det er en bombe internasjonalt i forhold til mange andre land, hvor det er gjerne menn på 60 som gjør det. Tusen takk. Synes du Obama er et godt forbilde for ungdommen? Ja, jeg synes han er kjempebra. Hvorfor? Selv om det ikke når hans posisjon, så kan det gjøre mye nytte. Jeg er nødt til å gå på utdelingen. Gjerne være med å hylle ham. Synes dere Obama er et godt forbilde for ungdommen? Ja, det synes vi. Han er jo en som tenker veldig fremtidsrettet, da. Og sånn som miljøproblemene, som er først og fremst problem for de som er unge i dag, der har jo han gjort en veldig bra jobb. Har du noe å si? Ja, vi har veldig store forventninger til hva USA skal bidra med på klimatoppmøtet i København. Kanskje han burde ha tatt flytoget til Oslo i dag. Takk. Hva er du interessert i fredsarbeid da du var på vår alder? Da var jeg veldig opptatt av krigen i Vietnam, som var en av de verste kriger som har pågått i etterkrigstida. Hvor USA hadde en stor del av ansvaret for å bombe et fattig land i Asia tilbake til steinalderen. Og det var mange demonstrasjoner protesterte mot det, men jeg fortsatte at det var helt riktig. Det var en helt forfeilet krig, og Vietnam har i dag hatt en fantastisk utvikling etter at krigen var over. Takk.